alle sammen, velkommen til jul på Dalsbro. Vi åpner nå på fredagen klokka 10. Vi har åpent 7 dager i uka. Mandag til torsdag 10-3. Fredagen 10-6. Lørdag og søndag 12-6. Vi får besøk av nissen. Så hvis alle barn får en liten overraskelse. Det er Rema som har sponset oss med gaver til barna. Vi har laget masse egenproduserte ting. Vi har plukket og tørket kongler. Vi har vært og plukket lerkegreiene